Are Tysnes. Geir Kåre Flo. Are på eneren. Lars Mørk. Vi starter med et navneopprop. Jeg roper, og dere svarer ja. Skive 1, Are. Og skive 15, Arild. Det vil nå bli foretatt en våpenkontroll, så jeg ber alle ta fram våpenet og vise fra merket. Da er våpenet kontrollert. Dere kan nå fylle magasin og tønne, eller tønne, med 6 patroner, mens jeg går gjennom øvelsen. Dette er standplass 1. Den består av én målgruppe med 3 figurer. Avstanden er 15 meter, og det er tellende innersoner. Skytestillingen er stående fri. Skytetiden er 12 sekunder. Lading. Er skytterne klare? Klar! Inn! Tønn våpen. Gjør klar til visitasjon. Vi har en melding fra arrangementskomiteen. Løvenskjold er definert som en idrettsplass. Det betyr at det er røykeforbud på startplass, og det er røykeforbud ute i løypa. Skive 14. Yes. 6 i 3. 5 sånn. Skive 15. 6 i 3. 3 soner. Ja, en eller annen som har gått fra flagget. Det er jo et nasjonalt sted. Da tar vi en kort oppsummering. Skive 1. 5 i 3. 5 soner. Skive 2. 6 i 3. 3 soner. Skive 3. 2 i 1. 0 soner. Her har vi 6 figurer fordelt på 2 målgrupper. 3 skiver på 11 meter og 3 skiver på 19 meter. Innesone telles kun på bakre målgruppe. Skytestilling er stående fri. Skytetid er 12 sekunder. Lading! Er skytterne klare?
Takk, Vektor, du har kontrollert. Skytter 4. Kontrollerer dømming bakre hold. Skytter 5. Kontrollerer skriving. Skytter 3. Du kontrollerer dømming første hold. Tieren. 2 i 2. 2 i 2. 4 i 4. Soner. 2. 2. 11. 3 i 3. 3 i 3. Fylle tønne magasin med 6 patroner. Det er 2 målgrupper på henholdsvis 15 og 20 meter. Og da vil telle zoner på det bakerste hold. Det er stående 1 hånd. Skytetiden er 12 sekunder. Lading. Er skytterne klare? Klar! Inn! Tønn våpen, gjør klar til visitasjon. Da er samtidig visitert, og vi pakker bort eller hylstrer våpen. Da kan skytter nummer 6 få kontrollere dømming på 15 meter. Skytter nummer 7 kan få kontrollere på 20 meter, og skytter nummer 8 kontrollere skriving. Det er ikke sagt annerledes. Det er greit å gå over sperrebåndet for de som vil se bak, men ikke gå ned i gropa. Anvis! Da får vi ønske velkommen til standplass 4. Dere kan fylle tønne eller magasin med korrekt antall patroner mens jeg forklarer øvelsen. Her har vi en målgruppe, 5 figurer. Tellende zoner på alle 5. Avstand 13 meter. Skytestillingen er stående 1 hånd. Og skytetiden er 12 sekunder. Lading. Skytterne klare! Okay.
magasin med 6 patroner mens jeg forklarer øvelsen. Standplass 5 består av 2 målgrupper med 3 figurer på 12 meter og 2 figurer på 20 meter hengende på en vogge. Det er kun tellende innersoner på vogga. Vogga slippes på kommando klar. Skytestillingen er stående 2 hender for alle, og skytetiden er 12 sekunder. Lading! Er skytterne klare? Klar! Eld! Klar! Tøm våpen, gjør klar til visitasjon. Skytter nummer 11 kontrollerer dømming på gruppe 1, skytter nummer 12 kontrollerer dømming på gruppe 2, og skytter nummer 13 kontrollerer skriving